det er så mange mennesker. Bare se kanten uten av det. Ja! Alt skal i søffel da. Vet du hva jeg har kjøpt en gassrull der? Jones. We'll be right back.
start. Okay.
kobberlåt. Altså en kobberlåt. Da spiller vi Last Resort av Papa Roach. Det neste vi spiller av. We'll be right back.
Is there a Provoke to Princeton? Yeah.